Hei, i dag skal jeg snakke litt om saga. Dette er en vanlig håndsag som vi bruker til å kappe trematerialet med. Denne saga har to vinkler, en 90 grader og en 45 grader. De vinklene går an til å bruke når du skal merke opp det emnet du skal kappe. Når du skal starte å sage, så legger man tommeren over streken man skal kappe etter, for å styre saga på rett spor. Når saga har fått spor, kan man flytte tommeren til trygg avstand. Det plastikkdekselet her er med å beskytte tinneren til saga når saga ikke er i bruk. Det er med å forlenge saga sin levetid.